Jeg heter Eskil Skjeldal, er 47 år og har skrevet Bars hage, mors hus. Den handler om småbarnsfaren Mikael og hans strev i hverdagen etter å finne fram til en person han ønsker å være, sett i lys av den oppveksten han har hatt. I den siste boken jeg skrev, jeg kjente på fristelsen til å dikte mens jeg skrev sakprosa, og det går jo ikke an. Så da tenkte jeg, ja, hva om jeg begynner å skrive på en fortelling? Jeg hadde egentlig starten veldig klar for meg, av en eller annen grunn. Og jo mer jeg skrev meg inn i fiksjonen, jo mer kjente jeg at dette ble egentlig sant på en annen måte. Selv om det ikke var sant. Det kunne ha skjedd,